Hei, hei, og velkommen til en litt annerledes video. Jeg har med en liten gjest. Eller, liten. Just the heat. Vi tenkte vi skulle teste noe veldig festlig. Han mente at jeg måtte teste Freddy Fuego sin burrito. Den skal være ganske sterk. Sånn i hvert fall. Den heter... Freddy's Revenge. Den er din. Den var min. Aha. Passer jo veldig bra. Den der luchador-maske siden jeg er wrestling-fan. Varm fortsatt etter en dratt fra tilbrygga. Det var litt chili på fingra bare. Skål, holdt jeg på å si. Skål. Ja, det blir festlig. Det tar litt tid før man setter inn, da. Mm. Men, vi får se. Den var god i hvert fall. Mm. Bare håper at det sterker kommer snart, så det er alt det man vil. Mm. Vanligvis når jeg spist Freddy's Revenge, så har det vært litt sånn... Setter seg godt, men vi får se når vi kommer litt nedi. Kanskje han så at vi var litt hvite, og så ikke ville ha så veldig sterkt av oss. Mm. Den var i hvert fall veldig god. Mm. Jeg håper det ikke blir sånn skuffende episode med en mild burrito. Men ja, det var veldig kjedelig. Ja. Bare om Freddy's Revenge og så er den mild. Veldig god, jeg var det, må jeg si. Ja. Veldig bra kjøtt på den. Veldig god smak. Det er litt spicy, men det er ikke så mye. Det er litt skuffende. Jeg skulle kanskje sagt at vi skulle kjøre en sånn challenge med at jeg hadde tatt på litt ekstra. Fått en ekstra sterk. Jeg har jo, som sagt, med meg nå. Ja. Ja. Det er tørka Moruga Scorpion. Jeg føler jeg lirget var skikkelig klar for det, følte jeg. Det er sånn at alfalfaen har samlet seg i bunn. For det er veldig sært, den pleier å være spicy, den der. Nå var bare... ikke så veldig spicy den her. Nei, nå er jeg veldig skuffa. Vi skal kjøre litt ekstra på. Dysten inni. Ja, må vel det. Siden du er gjest, så skulle du få lov til å velge hvem du vil ha, da. Tar den nederste. Bare legger den oppå der. Jeg tenker jeg knuser den. Ja. Jeg må få rive den ned fra hverandre, det går ikke å knuse så veldig lett. Fy faen. Dette her blir en skikkelig fin og dum idé. Ja, det her er en dum idé. Ja. Hvor sterk er den her egentlig? Der ser jeg kanskje den, ja. Men dette her var en av de første som var over millionen. Oi da. Dytt den ordentlig ned. Ja. Så den ligger på milliontall av. Å, der kjente jeg. Det ligger... Der ligger den. Sier vi skål på nytt? Det her gruer jeg meg til. Jeg også, egentlig. Mm. Den var sterk. Mm. Den der... Jeg rydder meg en gang. Der kommer det, vet du. Og der blir det. Ikke med en gang. Ta litt vann, da. Ja. Og jeg gjør den ikke engang med, da. Nå har du født inn. Ja. Den var sterk. Mm. Kjenn.
Kjenner heten bra der sånn? Jeg klarer ikke å holde øya på, vet du, for det renner så mye tårer. Ja. Ta meg brilla. Tog den du trekker litt. Oi, oi. Nei, klaget til Freddy Pego at Freddy's Ranch var ikke noe takk. Nå må jeg lage en litt sterkere en. Men det så maten veldig god. Men føler jo det at det, han sank fort ned igjen da. Ja. Og veldig sånn gripende hete. Det er jo Moruga Scorpion. Kjenner jeg kjeften fortsatt, ja. Ja, jeg kjenner jo godt fortsatt. Åh. Jeg kjenner greit at det brenner. Sender link til Freddy, når jeg får langt forklare den der. Det bare skuffende. Han har jo vært jævlig spicy før. Hatt sånn reaksjon som jeg har nå, og jeg sitter og... Men det fikk jeg ikke da. Først da. Jeg håper jeg har fått med meg alt. Ja. Nei, jeg har som sagt ikke smakt den før, men den var ikke ordentlig sterk før vi puttet opp i det atott. Nei, og den pleier å være ordentlig sterk. Mm. Ja, ja. Vi håper at det bare var en dårlig dag. For chiller varierer jo litt sånn sesongmessig også. Det gjør du. Ikke det? Jo da. Ja. Ja, jeg sitter her og griner. Skål. Men det var godt. Det var det. Ja. Oh. 80 kalorier per boks, det er ingenting. Nei. Fått hele dagens kaloriinntak gjennom denne her, tror jeg. Og frokosten, det? Ja, ja. Men det er bra, vi overlevde i hvert fall. Ja. Beklager at det var så skuffende med den bryten, for den pleier å være ordentlig spicy. Pleier å svi sånn som i kjeften, og tårene renner, og nesa pleier å... Snøra pleier å renne, og ja. Men det gjorde det faktisk ikke i dag. Så... på en skala fra 1 til 5 chiller, så ble det en halv chili i dag. På Freddy Fuego. Ikke bra. Nei. Men... Det kan hende at det er mye bedre en annen gang. Ja. Kan hende at vi var litt uheldige nå. Men når vi tenker på... Når vi fikk den der ekstra på den, så ble den 6 av 5. Da ble den på en skala fra 1, så var den sterk. Ja. Men. Godt var det. Hyggelig selskap. Ha det bra.